Fra kunnskap til handling, presentert av Regional kompetansetjeneste for rehabilitering. En innføring i kunnskapstranslasjon. Kunnskapstranslasjon, eller KT, er et komplekst sett med aktiviteter for å overføre kunnskap til praksis, enten det er snakk om forskningskunnskap eller kunnskap basert på brukere og klinikeres erfaringer. Helsepersonell skal vite hva som er beste praksis, og kunne ta i bruk kunnskapen når de trenger det, der de trenger det. Formålet med kunnskapstranslasjon er altså å redusere gapet mellom forskning og praksis ved hjelp av kunnskap, og på den måten kunne tilby stadig bedre helsetjenester. Kunnskapstranslasjon er viktig fordi alle, inkludert pasienter, klinikere som leger, terapeuter og sykepleiere, ledere og beslutningstagere, og pårørende skal kunne stole på at pasienten til enhver tid får den beste behandlingen og rehabiliteringen. Det er mye som skal til for å lykkes med å overføre forskningsbasert kunnskap til praktisk handling i helsetjenesten. Dette er kunnskap til handling-modellen. Den kan hjelpe oss å forstå kompleksiteten i kunnskapstranslasjon. La oss gå gjennom de ulike trinnene i modellen. I midten av kunnskap til handling-modellen ser du kunnskapstrakten. Vi kan se for oss at kunnskap blir oppsummert, analysert, bearbeidet og tilpasset behovet til sluttbrukerne. Her finner du primærforskning og enkeltstudier, samt forskningsoppsummeringer av typen Cochrane og andre. Kunnskap presentert i ulike former brukes av fagpersonell, brukere og pasienter og pårørende, samt beslutningstakere eller ledere innen rehabilitering. Alle har kanskje hverken behov eller forutsetninger for å tilegne seg forskningsartikler, mens skreddersydd presentasjon kan ha stor nytteverdi. Nederst i kunnskapstrakten finner vi kunnskapsprodukter eller verktøy som presenterer kunnskapen på en entydig, presis og brukervennlig måte. Disse verktøyene gir anbefalinger ikke bare i form av informasjon og innhold, men også som råd og veiledning til behandlingsvalg, koordinering og kvalitet i tjenestene. Verktøyene er skreddersydd behovet til de ulike. Eksempler på slike kunnskapsverktøy kan være pasientforløpsbeskrivelser, faglige retningslinjer, eller verktøy for beslutningsstøtte for pasienter, som det begynner å bli vanlig nå å kalle samvalgsverktøy. Alt så langt er jo kjent stoff for den som vet litt om kunnskapsbasert praksis fra før. Men hvordan sikrer vi at slik endring finner sted? Vi fortsetter å se på kunnskap til handling-modellen for å finne svaret. Rundt kunnskapstrakten finner vi handlingssyklusen. Den viser aktiviteter som kan sikre at kunnskapen faktisk blir tatt i bruk over tid. Det første trinnet er å identifisere behov for kunnskap med utgangspunkt i faglige tema eller problemstillinger. Enten fordi vi er usikre på om vi utøver beste praksis, eller fordi en ny faglig retningslinje er tilgjengelig og skal implementeres. Det kan også være avviksmeldinger, informasjon i kvalitetsregistre, forskningsresultater eller tilbakemeldinger fra pasienter som belyser endringsbehovet. Gapet mellom kunnskap og handling sier også noe om hvor mye og hva slags innsats som skal til for å endre praksis. Det er dette vi kaller kunnskapskløften. Det neste trinnet er å finne ut om kunnskapen eller verktøyene du har selektert uten endring er anvendbar og tilpasset lokale forhold, hvor aktuelt og oppdatert det er, og om det passer i forhold til økonomi og andre begrensninger. Samtidig må innholdet kvalitetssikres, blant annet ved å balansere det mot brukererfaringene og erfaringene til fagpersonell i miljøet. Deretter må du identifisere barrierer og faktorer som enten fremmer eller hemmer mulighetene for å ta i bruk kunnskapen. Slike hindringer kan være knyttet til selve kunnskapsverktøyet, til utstyr eller ressurser, til individuelle forhold hos helsepersonell, såsom manglende kunnskap og ferdigheter, holdninger, verdier, vaner, spesielle forhold ved pasientpopulasjonen, eller holdninger og adferd hos kolleger, økonomiske, administrative eller organisatoriske forhold.
Det finnes gode verktøy for å identifisere slike skjulte eller direkte barrierer, for eksempel ved bruk av Delphi-metoden og ekspertkonsensus, statistiske analyser, spørreundersøkelser eller fokusgrupper. Det neste trinnet er å velge egnet implementering for å rydde av veien barrierer som hindrer at kunnskapen blir tatt i bruk. Evidens på hvilke implementeringsmetoder som gir endring er ikke entydige for enhver situasjon, så implementeringsstrategien som velges må skreddersys slik at den passes i den sammenhengen og for den målgruppen det skal brukes for. Det kan også være riktig å velge forskjellige virkemiddel, formidlingskanaler, budskap og vinkling for de ulike målgruppene, som for eksempel opplæringstiltak, studiesirkler, e-læring eller automatiske elektroniske påminnelser ved bruk av journalsystemet. En annen god måte å få med seg folk på viktige endringer er å utnevne opinionsledere eller kunnskapsambassadører innad i miljøet, personer som kollegene ser opp til, og som danner faggrupper som kan påvirke praksis over tid. For å måle kvaliteten på klinisk praksis eller implementerte tiltak, bør det gjennomføres såkalt audit og feedback, eller andre metoder, for å sjekke både hvor ofte ansatte bruker kunnskapsinnhenting, hvor ofte retningslinjer blir brukt, hvor ofte samvalgsverktøy blir brukt til å støtte pasientene i å ta kliniske beslutninger, og hvorvidt pasientbehandlingen følger etablerte retningslinjer. Når man tar i bruk nye kunnskapsverktøy, er det vesentlig å måle hvilken virkning implementeringen faktisk har på kvaliteten i tjenesten. Du må bestemme hva slags effektmål du ønsker å måle, hvordan de skal måles og når, og evaluere om tiltaket har noen målbar effekt på helsetjenesten som tilbys, eller på organisasjonen, og om effekten kan måles i bedre resultat for pasientene. Det er også viktig å sørge for at helsepersonell fortsetter å bruke kunnskapen over tid for å få ønsket effekt. Det er derfor viktig å planlegge og tilpasse en god implementeringsstrategi. Bærekraftig og varig praksisendring avhenger av evnen og viljen hos fagpersoner og organisasjonen til å tilpasse seg endringene, men også ledelse som evner å bruke implementeringskunnskap inn i planleggingen av nye tiltak. Vi håper dette har gitt deg en bedre forståelse av kunnskapstranslation og om prosessene og aktivitetene som er knyttet til implementering av ny kunnskapsbasert praksis. Regional kompetansetjeneste for rehabilitering vil bruke denne modellen i vårt videre arbeid for å implementere konkrete måleverktøy og andre kompetansefremmende tiltak innen rehabilitering i Helse Sør-Øst. Hvis du vil vite mer om kunnskapstranslation, kan du besøke våre nettsider på www.sunnaas.no/rkr. En ekstra takk til Andrea Wahlberg for hennes kreative og dyktige stek og miljøet i Canada som har utviklet Knowledge Translation-modellen.